Velkommen tilbake alle sammen til Telenorligaen. Vi er nå på vei inn i matchen mellom Selker og Profix. Dette er da femte runde i Telenorligaen, og som dere ser på skjermen her, så leder Kjekk ganske dominant med 15 poeng. Fullstendig. Han har tapt bare én kamp. Nå skal det være et oppgjør her mellom Selker og Profix, som ligger nærme bunnen av tabellen, og må virkelig vinne denne matchen her for å holde seg inn i serien til neste sesong. Stemmer det. Det er sånn at vi har hatt mange toppoppgjør, og dette må vel kanskje kunne regnes som bunnoppgjøret. Det er utrolig viktig for disse spillerne å ta poeng her nå, dersom de ikke har tenkt å ryke ut og rykke ned fra tabellen her. Den siste plassen gjelder det å unngå, og Profix har jo for øyeblikket den siste plassen, og kan potensielt komme seg vekk derfra. Selker er heller ikke langt unna den plassen, og må passe seg så ikke han kan ende opp med å bli den nederste av våre duellanter her. Ja. Vi har sett Profix gå glipp av en del matcher, og han har gjort noen relativt dårlige plays tidligere som vi har fått sett på stream, og i tillegg spiller litt ukonvensjonelle typer decks, med for eksempel to Big Game Hunters i Druid-dekket sitt og så videre. Og her i dag så har han igjen valgt Druid, og han har med seg Shaman, Rogue, Warrior og Paladin, men Selker han har valgt å banne Druid-dekket til Profix. Selv om jeg kanskje ville latt han nesten beholde det i håp om at det er dobbelt Big Game Hunter-druiden som han har sett tidligere. Selker kjører jo da på sin side Hunter, Warlock, Warrior og Druid, og har en Rogue som er bannet, og da ser vi jo det som har blitt standarden, at man banner ut Druid-deksene til hverandre, har jo vært veldig vanlig lenge,
I det siste har folk også begynt å banne Rogue, og det ser vi jo da at Profix har gjort mot Selkir. Så det er så et Druid-ban og et Rogue-ban ganske vanlige greier, selv om Druid har vært ganske underwhelming i det siste. Vi så både på ESL for to uker siden, nei, for en uke siden, og i gårsdagens game, så Druid har ikke gjort det så bra. Og de nye superstar-deksene er Rogue, som har ofte tatt 2-3 deks av motstanderne, og Shaman, som i går imponerte veldig sterkt for begge spillerne. Vi ser jo også det at Selkir har egentlig bare ett deks som er veldig lite i favør mot Druid, og det er nemlig hunteren hans, for han sitter med Warrior, Warlock og sin egen Druid, som veldig fort kan gå i favør av motstanderen sin Druid. Vi vet jo det at Warrior mot Druid stort sett er et 80-20 matchup i favør av Druid. Men da kan vi be spillerne om å sette i gang, og så er vi straks på vei inn i første game. Stemmer det. Vi skal også få se hva spillerne velger å åpne med her, og mange har jo åpnet med sine aggressive Hunter eller Mage Tech, og vi ser jo at dette er faktisk et oppgjør uten et eneste Mage Pick. Det har det ikke vært veldig mange av tidligere turneringen. Enten det har vært Mech eller det har vært Freeze, så har det vært mye Mech ute og går, nei, mye Mage ute og går i den turneringen her, og det slipper vi å se denne gangen her. Men det er altså sånn at vi for eksempel har et Paladin-deck, og det har det blitt en liten stund siden sist vi så. Og vi har også da de litt mer konvensjonelle typene dekk, og så er det da som sagt sånn at Shaman og Rogue er liksom de nye superstarsene basert på statsene de siste ukene, og vi får se om de kan performe like hardt som det de har pleid å gjøre. Ser vi jo her da altså at ser ut som at Profix har tenkt å gå for Warrior-dekket sitt her, mens Selkir da spiller Hunter. Som sagt, mange som begynner med det aggressive dekkene, og det er mulig at det er dette Profix har i tankene når han nå velger å starte med Warrior, som tradisjonelt gjør det veldig bra mot en del sterke aggro-dekks. Selv om Selkir sitt dekk nok fort kan være av midrange-typen, og midrange-typen Hunter kan ta en del games av Hunter. Ja, vi ser blant annet at han sitter på Piloted Shredder, som er et tegn på at det er mer midrange. De fleste aggressive Hunter-decks, de har ikke den. Og vi ser ganske grei åpning fra Profix her også. Sitter det samme med Double Execute, som ikke er det mest nyttige i matchupet mot, mot Hunter. Men Fiery Warax og denne Armorsmithen kommer til å gjøre en god del work. Ja, Armorsmithen tidlig er jo et som oftest et godt kort for Warrior, og når motstanderen starter med Wavespinner, da er det jo et helt fantastisk kort for Warrior. Men når de da i tillegg har Fiery Warax til å bli kvitt denne Mad Scientisten tidlig og greit, så er det utrolig godt for han. Så vi ser om ikke det er Freezing Trap, for hvis det er det, og det er det, så betyr det at den Freezing Trapen er nøytralisert relativt enkelt. Ja, ofte så kan det bli et problem senere. Dette er jo en av de største truslene for Warrior, nemlig Freezing Trapen. Stort sett klarer du å holde tempo og fjerne minionsene mot seg, men veldig fort i leken, men så sitter du igjen med en stor minion, som dessverre blir returnet til hånda. Og det, da taper han veldig fort matchen, og det har vi sett mange ganger tidligere. Så han velger i stedet for å trade med denne webspinneren først, så bare tar han ikke sjansen på at den armorsmithen blir drept, og tar heller og får den tilbake på hånda først som sist. Ja, veldig klokt spilt der av Profix velger, altså da å bruke en utrolig god rekkefull angrepp, tar ut først scientisten, og så går han for å sjekke etter traps. Dersom det hadde vært snake traps, så kunne han fått seg en ubehagelig overraskelse, men han kjenner spillet og kjenner metaen, og regner at det ikke er det. Gazrilla opp på hånda da, for Selkir fra denne webspinneren. Det er et relativt spennende kort. Vi har sett mye rart havne fra webspinneren, men ikke Gazrilla tidligere i den turneringen, og det blir spennende å se om han får noe særlig bruk for den. Det er jo selvfølgelig et lett execute target, men dersom motstanderen ikke forventer det, så bruker nok motstanderen opp executionene sine på for eksempel High Mains dersom du kjører det, Dr. Boom hvis du har det i dekket ditt, og så har du kanskje Gazrilla til slutt som en potensielt overraskende finisher. Eventuelt skulle det blitt interessant å se dersom man skulle klare å få tak i en Tundra Rhino eller noe lignende fra en annen webspinner. Da ser vi ganske bra draw for Selkir, Savannah High Main. Jeg tror nok at denne Gazrillaen i hvert fall ikke kommer til å bli spilt med det første. Den vil jo mest sannsynligvis bli møtt av en execute. Og vi så i dag at Selkir her valgte tidligere å ikke equipe Longbow. Det skjedde jo en liten tragedie for Hunter-spilleren i går her, i checks mot mappakket. Hvor rett og slett hele våpenet til Hunteren ble tatt av Harrison Jones. Så ser jo mange av disse Warrior-døksene prøver å skaffe seg litt card draw, og bruker ofte Harrison Jones, og det funker veldig bra i matchup mot Hunter. Ja, og så er det altså den store high-main-runden for Selkir her, men han velger ikke spille den da motstanderen sitter med denne deathbiten ute. Sannsynligvis et lurt play da motstanderen vil kunne deathbite, ta ut det store dyret, og samtidig få litt armor gjennom Armorsmith, men Profix sitter jo også på 13 liv her, og
Jeg har ikke nødvendigvis lyst til å angripe de store karene til Selker ennå. Nei, vi ser jo health-fotelen til Perfect, jeg begynner å bli ganske lav. Han sitter med to armorsmiths som kommer til å gjøre at han kan ta dette hit relativt lett. Men en av dem kommer jo til å bli drept av denne Eaglehorn Bowen neste turn. Vi ser jo det at han... Eaglehorn Bowen på en minion her. Dette ser ut som en veldig jevn match, vi får se hva det dropper her. Det kan faktisk være ganske viktig. Får tilbake like mye armor som han bruker på hitten der, og det er greit for han. Der har vi også Mana Addict, som faktisk kan bli ganske sterk neste runde, dersom Selker tenker seg om. For både Unleash the Hounds og Animal Companions teller jo som spells, selv om de lager minions. Og det kan bli ganske key for den landet opp i 5 damage. Profix den sjansen har ikke Profix lyst til å ta. Ja, han brukte helt slett en Execute på en 2 mana minion, men det var kanskje det greiste, fordi vi ser at dersom vi hadde sett Animal Companion fra Selker her, så hadde han kunnet trade med en Arsmithen ganske så billig. Nå ser det ut som Selker Escher bare må poppe seg Vanaheim inn, håper det beste. Han har ikke mana for Ragnos, men jeg ville nok ikke spilt den uansett på et board med mot bare en armorsmith. Nei, det begynner å bli mye armor for Profix her nå, opp til Selker å prøve å dra seg ut av det, men Selker har, nei, Profix har allerede brukt den executen sin, og har en til så Vanaheim inn som skulle trenge det, men så er det Gazrilla og Ragnaros og Heim inn nummer 2 å deal med også. Det kan bli tricky for Selker her. For de som ikke vet så hvordan interaksjonen mellom Death Rattles er, så er det det at den som blir spilt først, trigger først. Dersom Profix hadde spilt Sivana sin først, så hadde den ikke stjelt noen av det som kommer ut av Savannah Hymanen, men nå som Savannah Hymanen er spilt først, så kommer han til å få en av de to hyenene. Ja, det er jo ikke den største lossen for Selker det, men han blir muligens nødt til å ta ut Sylvanas her da, i frykt for å få stjålet noe større. Mulig han bare må ta den traden, men det er 6 face damage, så han har veldig lyst til å bare plukke opp med Hymane nå før spillet drar ut. Så spørs om han her velger å gå face, eller om han velger å ta ut av denne Sylvanasen. Kan også spille Unleash the Hounds, eller Defender of Argus, eller lignende, for å øke sjansen at motstanderen får noe dårlig. Men han velger altså å gå for den traden der. Mister da en hyene til motstanderen, men får spillet en ny Savannah Hymane, og velger nok også Hero Power oppå det. En relativt jevn trade der, begge brukte 6 mana og ender opp med en hyene. Selv om det sannsynligvis er bedre for Selker å ha board enn det er for Profix. Warrior ønsker bare å kontrollere stort sett, og kunne ikke bryde seg så mye om han har en 2-2 hyene. Men da ser vi at dette kan være Dr. Boom-turnen for Profix. Han har nok effektivt håpet til å kunne poppe ved Dr. Boom, men vi ser jo ikke noe Big Game Hunter fra Selker. Jeg vet ikke om dette engang finnes i denne type kontrolldecks. Nei, det blir altså Execute Boom her fra Profix, blir kvitt Savannah Hymanen nummer 2 og får et boom, men så er det altså Gazrilla Ragnaros igjen å deale med her, så får vi se hva han ender opp med å gå for. Ragnaros går jo an, men det er klart det er jo en risk han kan ta, han kan prøve å clear botsene med hyene sine, gå for Ragnaros og håpe. Eller han kan gå for Gazrilla-droppet, clear bomben og håpe at bommene treffer Gazrilla, det er selvfølgelig også en mulighet når begge Executsene er nede. Ja, nå vet jo, som du sa, at Selker vet at Executsene er nede, og da er det mye tryggere å spille Ragnaros, selv om den ikke hadde treffet Dr. Boom. Så jeg ville nok prøvd å få tradea bort boombotsene og spille Ragnaros hvis jeg var i denne situasjonen her, men det ser ut som han hover over Unleash Down, så jeg vet ikke om han skal følge opp det med. Han får ikke brukt 6 mana til så veldig mye rart, han kan spille Animal Companion eller Defender of Argus her. Det blir altså Defender. Da har han det han trenger for å clear ut hele bordet her. Kan ta ut Boom med 2 stykker og ta ut botsene med de 2 som er igjen. Men velger å gå face. Det blir jo ikke en stort sterkere Unleash the Hounds enn den han får nå. I og med at motstanderen sjelden har mer enn 3 minions ute på brettet når han er Warrior. Angriper med en hund først før han tar ut Boom-botsene. Som gjør det korrekte trekket å gjøre her for å sørge for at ikke du mister den siste hunden før den får angrepet. Her ser vi Profix sitt med Whirlwind. Han skulle gjerne kanskje ha en cool taskmaster her. Ikke cool taskmaster, men 1-3 som draw cards. Ja, en Acolyte of Pain, tenker du kontaktvis. En Acolyte of Pain hadde vært veldig fint for Profix her for å begynne å få litt kardere, for han begynner å gå tom for kort. Grom og Shellscream kommer inn, nesten synes ikke til å bli spilt med det første, fordi at dette er en type finisher som han kommer til å trenge. Nå ser vi at Profix her har fått ganske god board control, han vet at Unleash the Hounds nummer 1 er i hvert fall brukt opp, så han kan pøse på med litt av minions.
Ja, fått ut hele boardet og har et sterkt board selv nå. Sitter dessuten på 19 health, så motstanderen kan ikke bare rushe forbi han. Og det ser ut som Gazrilla skal komme ut her nå for Selker. Gazrilla pluss kill command, et klokt play der han får brukt hele mana-curven sin. Og dessuten tenker på dette med at Gazrilla er et beast. I tillegg så har ikke Profix noen bra svar. Får nå Ragnaros, velger nok sannsynligvis å spille den pluss armor opp og håpe på det beste her. Ja, men problemet er at han må eventuelt gå veldig YOLO dersom han skal kunne drepe Gazrilla. Da må han attacke med Cruel Taskmaster først. Ja, eventuelt la Ragnaros treffe Gazrilla blank, men det antar så har sjansen på at det blir en 12-1 for Selker. Det var en sjans han ikke har lyst til å ta. Eventuelt kan han sende inn... Det er nesten bedre å trade inn først dersom han først skal ta sjansen, og det er kanskje det han må gjøre dette gamet her. Ja, kan virke som planen er å gå for Grommash først, og så trade inn resten av boardet sitt. På den måten overlever jo Grommash, men så mister han altså resten av boardet sitt, og det var nok primært dette Selker var ute etter, og bare bli kvitt boardet til Profix. Ja, han beholder faktisk Cruel Taskmaster, og vi ser det er ikke noe lett turn for Selker her heller. Han kan velge å silence Grommash dersom han har lyst til det. Mad Scientist er jo ikke det verste droppet. Vi vet jo at han bare har brukt opp én Freezing Trap foreløpig. Dersom han er heldig og får riktig... Riktig dyr fra Animal Companion, så kan han også clearer Grommash med Huffer. Kan rett og slett gå for Ironbeak Owl pluss Ragnaros her, tar sjansen på at den treffer noe bra, og det, alle targets er relativt OK her. Vil jo helst ikke treffe Taskmasteren, men... Ja, problemet her er at han med Profix bare følger opp med sin egen Ragnaros, så får Taskmasteren. Treffer han Armor Slam nå, så ville det vært farlig, men får ikke tak i den. Velger å trade inn value-traden for Grommash her, og da blir det spennende å se den 50-50 en dag. Kan Ragnaros treffe Ragnaros? Dette blir spennende. Dette kan vinne gamet. Han treffer den, og da er det sannsynligvis game for Selker her nå. Jeg tipper vi kommer til å se at Selker gir seg. Han kommer ikke til å kunne komme seg gjennom 23 HP, men han har ikke til å prøve seg med Animal Companion her. Får Huffer, som han nok har lyst på. Han Kill får faktisk drept. Huffer får tatt ut Ragnaros og kan spille Mad Scientist to Hero Power. Men hvor går veien etter det? Tom for kort. Problemet er at dersom Profix får våpen her og får drept denne Mad Scientisten, så kan han faktisk få tilbake Grommash, som han nesten har lyst til. Få han tilbake og få full håp på han. Der får han Gorehowl. Han kan velge å drepe Mad Scientisten med den. Det ser ut som han kanskje gjør det. Ja, det er utrolig vanskelig for Selker nå. Hvor i alle dager går veien herfra? Han har ingen kort. Han har 19 liv han må ta ut. Det var en snake trap. Det regner nok ikke Profix med, men der har vi også Knife Juggleren på plass. Knife Juggler pluss Snake Trap er jo faktisk ganske bra her. Kan få sjansen for å få en kniv på Grommash er ganske høy, men samtidig trenger ikke Profix å angripe den Knife Juggleren hvis ikke han har lyst. Han kan velge å bare gå face til han vinner spillet, som ikke er så veldig lenge til. Han har armor for dagesvis i strekk, og dette ser utrolig mørkt ut for Selker. Ja, vi ser at denne Knife Juggleren er ikke så enormt stor trussel. Han kan jo være heldig å få en minion som gjør at... Ja, for Cultmaster der er nok nødt til å trade inn her. Cultmaster hjelper faktisk ganske mye, kan begynne å få litt rundt cards. Dette er første Cultmasteren vi har sett i Control Hunter decks, som jeg kan huske i hvert fall. Vi ser jo det at det stort sett så taper man disse matchupene fordi at man går tom for cards, så her ser vi faktisk Dr. Boom. Ja, Dr. Boom er jo et fantastisk bro her, men er det en runde for sent? Profix kommer til å ha lethal på to runder her. Dersom han velger å gå face, noe han sannsynligvis gjør, spiller også The Black Knight for å sikre ledelsen her. Vil ikke angripe Cultmaster fordi han ikke vil poppe Snake Trappen, og fordi han vet at lethal er i en rekkevidde. Motstanderen kan alltid burste ned hvis han hunter, men 25 liv, det er nok det tøffeste laget. Ja, og Dr. Boom er nok ingen hjelp i heller. Dette gamet her er dessverre over for Selker, det er alt for mye damage som kommer neste runde. Han har 6 damage med Gorehowl, og jeg tror faktisk ikke Selker får klare en eneste av disse minigjensene engang, så dette er veldig lethal. Stemmer det. Profix ryker altså som forutsett ut med hunterdekket sitt. Som sagt i starten her, så er det ikke sånn at du har lyst til å møte Warrior når du spiller hunterdekket ditt selv. Og sannsynligvis var det noe Profix tenkte på, at mange begynner med hunterdekkene sine tidlig. Eller mage-dekkene sine hvis de har det, en aggressiv dekk. Og det vil han counter med å spille denne Warrioren, og vi ser jo at det funker helt fantastisk for han her. Ja. Så alle sammen får huske å følge oss på Twitch og spre budskapet. Dette kan bli en lang og spennende runde. Første game nå gikk som sagt til Profix med Warrior. Han var veldig heldig å vinne Ragnaros 50-50. Vi har jo sett ganske mye heldige Ragnaros plays i det siste, blant annet på ASL, hvor Orange, som vant hele turneringen, var rett og slett helt avhengig av å treffe 50-50 med Ragnaros for å i det hele tatt komme seg ut av kvartfinalen. Og vi så Lifecoach treffe en tredjedel sjanse lethal. Men nå alle sammen må vi dessverre ta en liten pause for spenningen med en reklamepause. Vi er straks tilbake. Ikke gå noe sted.
Beklager alle sammen, vi hadde en litt teknisk feil akkurat der med mikrofonen. Det vi holdt på å si var at vi får se hva Selke velger å pikke her inn mot denne Warrior-dekket. Druid det er jo det som mest sannsynligvis kommer til å bli valgt her, og det blir det. For vi vet jo det at Druid generelt er et veldig bra bra class å spille mot Warrior. Men nå har jo faktisk Selke fått sett at Profix her har har Black Knight i dette Warrior-dekket. Vi ser jo også druiden til Selke her inneholder inneholder Harrison Jones, som må bare få komme oss inn i her, beklager. Ja, det viktige her er jo hva folk får i starten sin her. Får de kortene de trenger, for eksempel druiden her tak i Innervate, får de tak i Wildgrowth, får de tak i generelt mana buffsene sine. Og ja, svaret her er nei, men samtidig har han Coin Shade og Shade, som jo er favorittkortene til enhver druid. Du kan coine ut en Shade runde 2, spille ut en Shade runde 3, vende til runde 3700 og bare vinne gamet med dem. Og har allerede Force of Nature her, ønsker kanskje å få tak i komboen sin fullt så tidlig, men han har i hvert fall en piece og kan begynne å samle opp mot den andre piecen av komboen, nemlig Savage War. Her ser vi det at Profix igjen sitter på double execute. Funket jo med død og dyppe foran forrige turn. Da ser vi Selker får Innervate, som kan brukes veldig fort å få ut enten Sylvanas eller Ancient of Roar. Eventuelt Harrison Jones, dersom Profix begynner å spille våpen, noe som jeg tviler veldig sterkt på. Worldwind her kommer ikke til å få drept noe av det Selker har, men får i hvert fall trekke en del kort og bygget opp armor, som kan veldig fort. Han prøver jo å få tak i en shield stamp, så han kan deale med eventuelt midrange threat, sånn som Druid of the Claw. Ja, det er nesten som å være tilbake igjen i vår sommersesongen. Det her, der vi ser både Ysera og Ragnaros har blitt veldig populær for en del spillere. Dette var jo de store auto-include go-to-legendsene før, da spillet var tregere og matchet dro ut, men nå har jo spillet lenge vært mer aggressivt, og vi har sett folk være innom litt andre legendaries på i deck selectionsene sine. Vi har sett alt fra Hogger til Dr. Boom liksom dominere, men nå er det altså tydelig at folk er tilbake igjen litt på det gamle kjøret der. Vi ser at Selker her velger å innervate ut Sylvanas Windrunner. Han hadde ikke noe særlig mye bedre play på denne turnen. Han må rett og slett bruke manaen sin. Hvis han ikke hadde spilt den, så hadde det mest sannsynlig bare blitt Hero Power. Forhåpentligvis for han så kan han baite ut et våpen her, så han får value for Harrison Jones. Men dessverre for han så sitter ikke Profix med noe våpen. Og vi ser at Profix er rett og slett bruker Brawl. Jeg var på vei til å sette litt spørsmålstegn rundt det at han lot Armorsmith leve, at han ikke tradea den inn. Her ser vi faktisk at Profix var ganske heldig i den brawlen der. Han Selker mister begge shadesene sine og sitter bare igjen med Armorsmithen til Profix. Dette var det beste mulige utfallet, og dette kan ha virkelig ha vunnet av gamet. En god brawl kan jo faktisk alltid stort sett vinne et game. Ja, vanskelig å bli kvitt stealth minions, men Brawl er jo selvfølgelig en av de måtene han har, og veldig vanskelig å få Selker her nå, har veldig mye reaktive kort. Han har, kan, altså kortene han kan spille nå er Force of Nature, men det vil han jo ikke spille, for det venter jo med til komboen. Big Game Hunter, men det vil han ikke spille, fordi at han venter jo med det til motstanderen har en sterkere minion. Harrison Jones, men det vil han jo ikke spille, for han vil jo vente til motstanderen har et våpen ute. Og til slutt Wrath, som alene ikke får gjort så mye. Jeg tipper nok vi ser en 1 damage Wrath her for å cycle, eller en 3 damage Wrath for så å trade inn både minion sin og hero poweren. Og det blir ja, altså 3 damage for å ta traden. Jeg tipper at han rett og slett bare ønsker å bli kvitt denne trusselen. Det er, han kan ikke se på seg så mye han har lyst til å draw. Han har jo heller ikke lyst til å bruke en swipe mest sannsynlig, dersom han har trukket det. Og prøver heller å få litt mer card draw neste turn med Ancient of Lore. Og forhåpentligvis for Selker her, så klarer han å holde ut en ganske god stund, så han får en god del card draw for disse Ancient of Lore-sene. Ja, jeg ser at Profix her selv kaller ut at han gjorde et uheld i spillet her. Valgte å spille ut Acolyte of Pain går med Cruel Taskmaster, som jo aldri er en dårlig idé, men burde nok spilt Armorsmithen først for en ekstra armor. Det blir jo spennende å se om den ene armoren kommer til å ha noe å si, og det ser jo ikke sånn ut sånn som det spillet her går, for det er veldig, veldig vanskelig for Selker her å skulle komme seg gjennom i det hele tatt. Ja, her ser vi faktisk Kazan Mystic fra Selker. Det er jo et kort som har blitt mer inkludert nå i siste. Profix her går for en Yolo Ragnarus, dessverre for han så sitter Selker med en Big Inventor. Dersom den ikke treffer Ancient of Lore, så kan det bli problemer her. Selker er nede på 12 HP, men dette er jo ikke den største faren i verden. Warrior har jo stort sett ikke, han har jo ikke en finishing på hånda.
Så dersom Selker nå rett og slett bare får drept denne Rhinosen med Big Game Hunter, så kan det begynne å bli farlig at Selker kan bygge seg bort kontroll. Han vet jo det at Brawlen er borte. Samtidig så er det klart at Selker vet jo ikke hva motstanderen har på hånda, og 12 liv er jo tilfeldigvis så mye damage som Grom og Shellscream med en Cruel Taskmaster gjør, så det er mulig at Selker nå er tvunget til å spille veldig defensivt her for å være sikker på å ikke dø. Han velger i stedet for å få value ved å bli kvitt armor spiffen først, så velger han å faktisk trade i Nation of Lore med den Acolyte of Payden. Han fjerner jo mer damage fra Bård på denne måten, og nå ser vi kanskje en Execute komme fra Bård Projects her. Han velger å bruke den på Lauren i stedet for å fjerne Spellshire. Selker her har en Silence dersom han ønsker å bruke den. Ja, det ser nok ut som det må bli en Silence, enten Druid eller Silence Swipe her for Selker. Muligheten til å få tilbake kontrollen på brettet, og når han først begynner å få kontroll på brettet, da kan det gå kjapt ut for bakke for Selker her. Ja, han kan jo faktisk swipe Armorsmithen og attacke med Big Game Hunter på denne Sylvanasen. Da sitter jeg med beskyttet bak et armor-nivå som de tyske bunkersene under 2. verdenskrig kunne sett misunnelig på, men samtidig så er det klart at den armoren forsvinner fort hvis Selker først får kontrollen på brettet og begynner å dishe ut 10-20 damage i runden med sterke minions, og så nå i tillegg da sitter med Force og bare venter på en Savage Roar for å fullføre den komboen der og bare clear ut motstanderen, men det er mye health han skal gjennom her først, det er klart det. 13 armor pluss 30 liv, det blir jo 43 liv som må gjøres ned, og komboen alene gjør 14. Her ser vi Sura, den kommer til å være veldig vanskelig for Selker å deale med her, og det er jo et klassisk anti-ruid-kort. Han vil jo ikke bruke Executen på det sledgebattet her, sparer nok den til en større trussel. Ganske smart play av Prophets her, de fleste vil jo stort sett slenge ut Executene så fort man har muligheten, men han ser ikke på den sledgebattet som noen særlig trussel enda. Nightmare er kanskje det dårligste kortet han kunne fått, eller kanskje ikke nødvendigvis, han trenger jo en finishing mot Selker her som bare sitter på 12 HP og kommer ikke til å ha noe mer HP enn det med det første. Selker her må eventuelt spille dobbelt Druid of the Claw dersom han skal trade inn i denne Ysera'en, og han må jo være redd for at Ysera Awakens er det kortet som Profix har fått eller kommer til å få. Ja, Ysera er jo et klassisk kort som er veldig vanskelig å deale med for Druid, da det tross alt er sånn at Druid sliter litt med hard removal. Det er jo derfor vi har sett mange Druids gå dobbelt Big Game Hunter før, når det var litt flere store Legendaries i spillet. Og Ysera går jo ikke under Big Game Huntable-kategorien, har 12 liv, er veldig vanskelig for Druid Overkit, så han velger å ignorere den for nå. Bare gå face, på den måten kan jo Profix sitte her og stacke opp value for den Yseraen, bare dra inn flere og flere Dream Cards. Men det er klart at samtidig har han en health total å bekymre seg for, og Force of Nature blir bare sterkere jo mer ting som ligger ute på brettet her. Har faktisk ikke fått noen shield slams enda, Profix, nesten som man må lure på om han har det i dekket deltatt, men det vil man nesten anta at han har. Black Knight på Sludge Belcheren her er nok det beste targetet han får mot dette dekket her, da dette ikke ser ut til å være et druidekk som går Ancient of War eller Sunwalker, som noen druidekk faktisk har begynt å gjøre. Ja, nå ser vi hva han får. Han får faktisk Laughing Sister, det er en av de dårligste kortene han kan få. Nightmare vil nesten si er bedre, for dette funker med finishing. Men Selker vet jo ikke dette, han må jo gå ut fra at han kanskje har fått Ysera Awakens, eller så må han bare spille for å vinne med å ignorere dette. Han sitter på 12 HP, så dersom Profix kan finish han neste turn, dersom Selker ikke trader ut Bordet til Profix her, men han får fjernet Black Knighten med Lauren dersom han har lyst til det. Har muligheten til å clear ut Bordet er Selker dersom han bruker Swipe, trader minionsen sin inn i Ysera, og velger å bruke en Druid of the Claw for å ta ut Black Knight, så kan han clear det, eller han kan begynne å sette opp taunts. Kan også gå for Force of Nature, Savage Roar, for å få inn en del damage og clear det Bordet med det han har. Det er ikke sikkert at det er et veldig dumt play. Jeg har veldig lyst til å få Harrison Jones value, men det er lite våpen i lande for Profix her, hverken Fiery War Axe, Death's Bite, eller Gore Howl, som vi så i sted har blitt spilt hittil. Profix, Selker, vet jo at denne Gore Howlen er der, og har veldig, veldig lyst til å gå for Harrison Jones med en gang den kommer ut. Ser ut som det er Swipe-playet som skal bli gjort her, så Savage Roar alene. Har nok to Savage Roars i dekket sitt, og vet jo dermed at han kan få tak i komboen sin på nytt, hvis han skulle trenge det. Ja, da ser vi også at Lauren overlever med en HP. Den kan faktisk bli med videre i gamet, dersom Profix velger ikke Executen. Her får vi faktisk se Shield Slammen. Han har jo selvfølgelig den i dekket sitt. Velger å beskytte Dr. Boomen med å Execute denne
Ancient of Roran. Dr. Broom kommer ut og legger utrolig mye press på Selkirar, og han kan jo ikke bare defende seg med å taunte opp, fordi at Shield Slam og disse Broombotsene kommer til å deale med de fleste typer taunts, til og med denne scenariet som kan veldig fort bli dealet med av Broombotsene. Det er en veldig vanskelig situasjon for Selkirar, må spille Scenarius ut, vel vitende at Scenarius nok blir drept og kun er et stålekort akkurat nå. Det er klart at det fungerer fint for han å ståle for å dra ut gamet, men spørsmålet er jo hva han drar ut gamet til. Han har ikke noe særlig å se frem til her. Han er ikke i nærheten av å kunne ta ut motstandsen. Jeg vil gjerne se Profex prøve å få livfallet her. Han har muligheten dersom, han, dersom disse boombossene treffer riktig. Her har han en 50-50 for å vinne her. Han velger i stedet for å faktisk bare attacke med Dr. Broom her. Jeg velger å ta den trygge ruten som sikrer han value, spiller Lothar så motstanderen ikke kan gå på spill. Så er Laughing Sister, som er et helt 2K-kort. Det var dessverre ikke liv for det, det var jeg som telte litt feil. Nightmaren gjør ikke nok damage i tillegg til Dr. Boom til at han kunne vinne der. Nei, det ville vært en kort med den armoren dessverre, men så er det at Selkirar har egentlig ingen utveier av dette druid-dekket som vi jo har sett underperforme så mye, som til slutt i hvert fall fikk spille mot den klassen det skal være sterk mot, ser vi at nok en gang sliter, og druid er nok på vei ut av turneringsmøtet, vil jeg tippe, for det her er ikke veldig imponerende. Men jeg må jo si at dette her har jo vært et utrolig heldig game for Selkirar, fordi han møtte jo på en brawl som rett og slett fjernet både både double shade og i tillegg kreativ finisher. Får altså en nightmare pluss big game hunter for en kreativ måte å ta tauntsene på, og dermed sikre seg lethal. Men jeg tror virkelig ikke at dette gamet her skal representere styrken til druid, fordi at dersom man hadde fått beholde double shade til noe, til og med Sylvanas, så hadde dette vært et helt annet game. Brawl er jo selvfølgelig et veldig sterkt kort som man må passe seg for med druid, men vanligvis så får man ikke se denne styrken fra, fra dette kortet. Stemmer det. Det er klart det var et game som kunne ha svingt begge veier, men som sagt, nok en underperformance der for druid dessverre for Selkirar, og nok et warrior game i boksen da for Profix. Der er altså Warlock og Warrior igjen for Selkirar, og da kan det bli spennende å se hva han går for å prøve å unngå den skumle 4-0-sweepen, som for det første er skummel når du ligger nederst, og for det andre er selvfølgelig er skummelt for ryktet ditt. Ingen har lyst til å bli utsatt for en 4-0-sweep. Nei, spesielt ikke av Profix her som ligger med 0 poeng, da, da føler han seg nok litt slått etter en sånn runde. Men da ser vi at han var jo rett og slett veldig uheldig med denne brawlen, men brawlen hadde uansett fått ganske mye value her, mest sannsynligvis. Men da får vi se da om han velger å gå inn i 50-50 matchupet med Warrior Warrior, men jeg ville kanskje gitt det mer i favør av Profix faktisk, fordi at han spiller kort som vi ser da, han spiller litt mer heavy leke enn det vi ser av mange av disse Warrior-deksene. Vi ser jo veldig mye Whirlwinds og mer defensive kort, men Profix her spiller jo også Black Knight blant annet, som ikke er så utrolig vanlig å se Warrior Dex nå for tida. Så jeg ville nok vært litt nervøs for å velge min egen Warrior her, det er jo tillegg en 50-50. Warlock derimot er jo kjent som et relativt dårlig matchup mot Warrior, men heller ikke umulig. Så vi får se hva han velger, men nå må vi ta en liten reklampause. En liten shoutout til våre sponsorer, Gamer.no som hoster, Telenor. Det er jo en grunn til at det heter Telenor-ligaen her. Logitech og Expert. Og dersom dere bruker koden ExpertGamer #15 på Expert sine nettsider, så kan dere få 15% rabatt på alt av spill- og underholdningsartikler og data. Så da skal vi ta en liten reklampause og straks tilbake.
er vi altså tilbake igjen her etter en litt kort reklampause. Det tross alt ingen grunn til å få panikk, og det snør i hvert fall i Oslo denne dagen her. Utrolig merkelig vær, og i sånt vær så er det jo sånn at du som sitter hjemme og ser på, har ikke noe bedre å gjøre enn å sitte og se på denne streamen. Og det har nok ikke vennene dine heller, så inviter alle sammen over. Følg streamen vår, for det helt gratis, og så får vi masse viewers, og så får vi en skikkelig fet stream. Yes, da kan vi be spillerne om å sette i gang med det neste gamet, så vi ser om man velger Warrior eller Warlock her. Det er uansett 2-0 til Profix her i denne versen. Litt uventet, Profix har jo underachievet ganske kraftig denne turneringen her, med 4 tap og ingen vinn. Og vi vet jo selvfølgelig at det ikke går an med uavgjort i Hearthstone, selv om det står på tabellen her en egen uavgjorts... Ja, det finnes mulige scenarier teknisk sett. Du kan ifølge turneringsreglene så må man da spille omkamp dersom det blir uavgjort i en av kampene, så en total match kan aldri ende uavgjort. Likevel, så ja, nei, på den måten ser vi altså da at Profix ligger, som du sa, langt nede her og ligger an til å i hvert fall få seg et win endelig. Leder jo nå 2-0 med dette Warrior-dekket sitt, og så spørs om ikke han kan klare å ta et tredje game her. Begynner å bli tynt med svar for Selker mot dette Warrior-dekket, der Druid-dekket hans ikke helt gjorde det, og det nok var hans planlagte counter. Profix sitter jo da igjen med både Warrior, Paladin, Rogue og Shaman. Personlig håper jeg jo på at Profix taper denne, sånn at vi får flere matcher, og sånn at vi får se flere dekk fra Profix her. For både Shaman, Rogue og Paladin er ganske spennende og underholdende dekk, som kan spilles på flere forskjellige måter, og det kan bli gøy å se hva slags type han går for. Med litt flaks kan det jo enda være en Malygos-shaman for eksempel, som spiller Ancestor's Call og burster 28 damage på en runde. Sånne ting kan skje, og det vil jo være veldig underholdende. Uansett så må vi få håpe på at vi ser flere forskjellige dekk, da vi alle nok er litt lei av Control Warrior i turneringsformatet. Ja, og jeg er jo veldig redd for Selker selv om han skulle vinne neste matchen, fordi at Profix sitter med noen ganske hard counters mot deksten han sitter hjemme. Rogue slår jo veldig kraftig Warlock blant annet, og Warrior blir mest sannsynlig slått av Shaman, og da skal vi in-game. Ja, vi ser jo at de begynner neste grunn, og det er da altså sånn at Warlock er Selkers valg for kort til å counter Warrior-dekket her. Kan bli veldig vanskelig matchup for han. Det spørs jo selvfølgelig mye på draw her. Se at det er en handlock, ikke noe Zoo Shenanigans eller Demonlock påfunn. En relativt standard handlock ser ut som, med Dr. Boom riktig nok. Ancient Watcher, Mountain Giant og Jaraxxus. Mountain Giant for så vidt et fint kort, men motstanderen sitter jo her med både Execute og Armorsmith, som er gode måter å counter Mountain Giant på. Ser også Mal'Ganis fra Selker her, som har vært veldig vanlig. Men hvis Profix har en hånd som kan slå Warlock, så er det denne. Har Big Game Hunter, har Execute, har Armorsmith, han har et våpen for å deale med lavgreier, han har Death's Bite for å begynne å trigge Execute mot minions og ta ut liksom Ancient Watchers og sånne ting. Han har rett og slett alt han kan drømme om, og så blir det spennende å se da om Selker kan trekke seg til nok threats her. Voidcaller er jo ikke dum så tidlig, vi så jo utrolig mye arbeid bli gjort fra Jaraxxus fra Voidcaller i går, men da satt jo heller ikke motstander med Executen klar. Nå har han Execute, han har Armorsmith, han har Acolyte of Pain, han har alt han kan drømme om her. Men det er jo dobbelt Voidcaller. Han er jo utrolig flink til å trekke disse Executesene, han sitter jo stort sett med en eller to i åpninghanden, og det er jo veldig nyttig, spesielt i dette matchupet mot Warlock. Her ser vi Mountain Giant komme ut, han velger nok å bruke Big Game Hunter på denne, i hvert fall det jeg ville, det jeg ville gjort i denne situasjonen. Han trenger vel egentlig ikke å beholde den så mye, men han burde jo kanskje frykte en Shadowflame eller en Hellfire litt grann. Ja, det er jo klart at det er sine fordeler og svakheter. Han kan velge mellom Big Game Hunter og Execute her. Execute fører til at han ikke trenger å få mer minions på brettet, men samtidig er jo Execute en mer fleksibel spill, og er nok greit å spare den til å for eksempel bli kvitt av en Jaraxxus som havner på bordet på en eller annen måte, eller en veldig stor Twilight Drake. Velger å gå for Voidcaller her, gjør Selker. Spørs om motstanderen tør å clear den. Hvis han gjør det, kan den bare droppe en ny Voidcaller, eller den kan droppe Jaraxxus. Spørs om det er så heldig for han med Execute nytte. Sitter han også med Mal'Ganis, vi får se hva det blir. Jeg vil ikke vært veldig fornøyd. Voidcaller er vel et helt greit drop. Spørs om ikke det blir Jaraxxus eller Mal'Ganis nå da. Vil jo ikke ha Jaraxxus, men det er det han får. Og det er motstanderen glad for å se. Velger å trade inn, velger altså å trade inn heller Acolyten sin enn Armorsmithen her. Bruker å Execute for å bli kitten. Og nå er det ikke mye moro igjen på hånda til Selker her. Vi vet jo at 3 HP er ikke det beste veien, men han kan jo håpe på flere draws. Han sitter jo med Deathrattlen til Deathsward neste år. Nå hadde han nok kunnet trengt noen flere kort for å vinne et game ordentlig. Men det er vel hver sin smak her i dette tilfellet.
Ja, jeg har da ikke så mange flere svar igjen på den Twilight Draken, og det er jo for så vidt heldig for Selker det, men hvor går veien videre nå? Har Belcher for å holde ut, har Ancient Watcher og Sunfear Protector, men han har ingen threats. Han kan eventuelt bruke Shieldblock og håpe på Shieldstammen her. Han har nok mann til det dersom han trekker Shieldstammen, men han velger kanskje heller å spille safe play med Acolyte of Pain attacket. Da får han jo også litt rann kort, kan håpe på execute nummer 2 eventuelt, men den ville jeg kanskje bevart hvis jeg var Profix. Ja, hvis han først skal angripe dragen her, så vil jo dragen være ned på 3 liv, og da er det nok ikke verdt å execute lenger for Profix. Nei, da ville han nok heller bare la den overleve. Jeg ville i hvert fall brukt... Han kunne jo uansett vurdert å bruke Shieldblock før han gjør dette player, i tilfelle han får Shieldstam. For det ser ut som han ender opp med å spille Shieldblock uansett, og det er alltid greiest å draw cardsene på den billigste mulig måten først. Samtidig så er det jo ofte greit å få armoren din etter at du har tradet inn health. Jeg ser jo at det neste kortet var faktisk Shieldstam, så han får... Så han burde egentlig ha spilt Shieldblock her først uansett. Ja, men det er så mulig han vil spare denne Shieldstammen, for han har ikke noen kort til å deale med eventuelle nye store threats fra Selker. Dersom en ny Mountain Giant skulle komme ut for eksempel, har han ikke noen kort for å deale med den, og velger nok å spare Shieldstam til nettopp det formålet her. Men vi ser også at Selker sitter med ingen trusler rundt et Mal'Ganis, mens Profix da sitter med plenty. Her snakker vi både Ragnaros og Grommash, og vi snakker også Death's Bite for clearing. Vi snakker mye gode kort her foran. Tapper seg til en Mountain Giant, og det er relativt heldig foran det. Dersom han spiller Mountain Giant og angriper motstanderen sin nå, så har ikke Profix nok armor til å kunne shieldslamme ut denne Mountain Gianten, og blir nødt til å finne en bedre løsning på det, samtidig som han jo fortsatt må deale med denne Twilight Draken. Ja, og jeg tipper nok at det er det vi ser fra Sekir. Han kan jo eventuelt trekke en Shield Maiden og få nok armor til å drepe den, så han skjønner nok at dette er risky uansett hva han, om han velger å attacke face eller ikke, og spille denne Mountain Gianten. Kan hende at han nødvendig velger bare å poppe ut Star Spellcher, fordi den trader relativt bra med Armorsmith, for det er vanskelig for Warrior å deale med. Ja, apropos svar, så får jo Profix tak i Executen sin her. Har Execute, har Shieldslam, har Taskmaster, har Ragnaros, han har det aller aller meste. Healer opp igjen dragen sin, 3 health her med Far Zero, og det spørs om det er riktig når vi vet at Profix sitter med en Execute, men det er klart, en execute på dragen er en execute mindre på andre ting. Ja, jeg ville nok vurdert å klare den her. Hvis jeg var Profix, jeg ville nok spart på denne hele clearet den med en deathbar, for da kan han eventuelt attacke denne Urdering Farser neste turn, eller for eksempel clear en sludge-pulser dersom den kommer ut. Ja, så altså blir det spennende om ikke dette da kan være Mountain Giant-runden her. Trenger å få noen digre, deilige dudes ut på brettet, gjør selker og... Spørs om ikke den kommer til å ryke litt lett til Whirlwind Execute her fra Profix. Han har rett og slett ikke så mye han kan spille som kommer seg rundt kortene til Profix på hånda her. Det er selvfølgelig lett for oss å si som ser kortene, men det kan bli vanskelig å finne en bra vei videre her. Vet jo at Molten Giants fortsatt ligger igjen i dekket. Hvis de ligger langt nede kan det bli kjipt, men dersom man får ut resten av removalen på Mountain Gianten og på Mal'Ganis, så er det klart at de Molten Giantsene kan bli veldig skumle for Profix. Har ikke fått tak i Brawl enda. Ja, her ser vi jo det at Profix kan velge å bare attacke denne Urging Farseren og execute Mountain Giant. Nå ender han opp kanskje opp med å attacke Ancient Watcher i stedet for. Ender opp på ganske lite armor. Så spørsmålet om han ikke burde bare slenge ut Shieldslammen og drepe et eller annet først som sist med den, eller bare behold den for eventuelt i tilfellet han får Shield Maiden. Ser ut som når jeg har satt seg på, får jo da, som du sier, ikke brukt Shieldslam mens han har 4 armor, og må nok heller vente på å kunne få tak i mer enn det. Jeg ser han ut som han kanskje spiller Ragnaros. Ja, han velger på å si gjøre den, blir jo bare tatt av Siphonsawet, men han bruker det opp en turn for Selker. Og ja, og dersom han treffer fjeset så begynner det å bli lite liv igjen for Selker her, og Taskmaster pluss Grommash Elskum er jo et faktum. Og det ser jeg også ikke. Robin sa kunne, dersom ikke Selker hadde puttet opp en taunt neste turn, eller... Men han får jo hila 3 damage fra Siphonsawet, så hadde det ikke vært lethal helt enda. Nå nærmer det seg veldig snart, han må sette opp en taunt mest sannsynligvis. Ja, prøver å trekke til, så den kan og vil jo helst da ha denne doble Molten Gianten, og så motstanderen begynner å gå tom for removals, har Shieldslammen igjen, men som du bemerket i stad, har jo faktisk gått tom for armor og Shieldslammen med, har ikke Shield Maiden eller ringene enda, får jo Sylvanas her, det er jo veldig greit for han, nå som motstanderen har brukt opp Siphon Soul og har ingenting til å bli kvitt denne Sylvanasen med, må det kanskje hende jo at man spiller dobbelt Siphon Soul i en type tournament-deck. Det hender jo ofte at det funker veldig bra i kontroll-matchups som dette. Ja, men har i sånt ikke den på hånda her, og må kanskje bruke Dark Bomb pluss et eller annet for å bli kvitten. Spørs jo hva, da?
Ja, jeg liker det jo tøft. Tepper etter et bedre svar. Dr. Boom kommer ut. Det er ikke nødvendigvis dummeste svar. Men blir det større lethal dersom han spiller den, så må han eventuelt... Det ser ut som han kanskje må spille Sludge Belcher og for eksempel en Ancient Torch her. Ja, velger altså å spille Sludge Belcher og ingenting her. Relativt konservativ med kortene han har igjen. Sparer Ancient Watcher, redd for en potensiell brawl eller for å la motstanderen få stjele noen ting. Vil nok prøve å finne en måte å deale med Sylvanas på som gjør at han ikke mister noen ting til den. Og det har han jo med Dark Bomb neste runde. Dersom Profix ikke kan bli kvitt Sludge Belcher på et annet vis, og det kan han jo ikke. Her ser vi at Profix sitter med Dr. Boom, og Selkirei kan velge å cleare bordet til Profix ganske uansett neste turn, på grunn av han sitter med Molten Giant og Shadow Flame Combo for 10 mana. Men dersom bombsene treffer for så lite som 4 damage totalt, som er veldig gjennomsnittlig, så kommer dette til å skaffe Profix lethal uansett. Og vi ser jo Profix etter gamet her har jo hatt helt perfekte draws og svar på det som Selkirei har spilt. Det er nesten ingen andre klasses der ute som kan deale med 2 Mountain Giants og en Jiraxxus ut på bordet såpass tidlig. Og det har jo han gjort etter denne versen her, og sitter fortsatt igjen med 5 kort. Ja, har fått de riktige kortene, og sitter definitivt med de riktige kortene på brettet her. Selker kan, som vi har sagt, clear det med Mountain Giant, men det er utrolig risky. Bommer og treffer, trenger som du sier å treffe for totalt 4 damage, og kan jo treffe for alt mellom 1 og 8 til sammen. Og dermed er 4 veldig sannsynlig, og da vil det jo være game over allerede der for Selker. Jeg vil tro at det er hans eneste mulighet for å overleve, og det tror jeg han skjønner selv. Han kan et del til å gjøre på en annen måte med å spille Ancient Watcher Shadowflame, og så bruke Dark Bomben på denne Dr. Boomen, men han har fortsatt ikke nok mana etter det til å heale seg opp eller sette opp en taunt. Nei, det ville bli det samme problemet der med det at... Men da får han hvert fall bevart Molten Giant, som han eventuelt får spilt derfor som det blir veldig mye damage. Ja, så vi ser da, bombene treffer her for... Hitte for 2, hitte for 3, og da vet vi at det er lethal for Profix her. Ingenting Selker kan gjøre, får ut en veldig billig Molten Giant, men det hjelper ikke, det er for sent. Gromma Shellscream kommer til å løpe rett forbi Molten Gianten opp i fjeset på Selker her, og da er det allerede game over. Og det er altså 3-0 til Profix allerede nå her i Telenor-ligaen. Dette ser utrolig bra ut for Profix, og tilsvarende dårlig ut for Selker. Ja, der ser vi det at Profix ettersett har hatt veldig mye bra draws, og man vil jo ofte ikke bruke begrepet heldig i Hearthstone for mye. Det gamet der var jo rett og slett ganske dominant. Det viste jo styrken som Warrior har i dette matchupet mot Warlock. At det er executesene og våpene som kan deale med de mellomstore minionsene til Warlocken ble rett og slett for mye for Selkirei å håndtere. Nå ender Selkirei opp med å spille Warrior mot Warrior. Spørsmålet er om han ikke skulle spilt det enda litt tidligere, med tanke på at han har jo spilt Warlock, som var et veldig relativt dårlig matchup fra starten av. Vi vet jo det at Warlocken ofte sliter mot Warrior, men ingen matchup er helt umulig. Ja, det er åpenbart at han er litt redd for å spille denne Warrior mot Warrior-matchen når han velger å gå Warlock i stedet for, og det tyder jo på at han enten føler seg litt usikker på denne klassen, eller rett og slett mistenker at motstanderens Warrior-deck er et bedre mirror-matchup-deck enn hans eget, at det har mer threat som kan deale med en annen Warrior. Som vi har sett tidligere, Black Knight, og han har jo Black Knight, Ysera, og i tillegg Harrison Jones i dette Warrior-decket. Det er jo nesten et perfekt mirror-matchup-deck. Ysera er jo heller ikke den verste trusselen egentlig, fordi den kan bli dealet rett og slett ganske lett med en execute, dersom man har det på riktig tidspunkt. Men dere må ikke gå noe sted, vi er straks på vei inn i siste matchen, men først må vi ta en liten reklamepause. Så da er vi straks tilbake. Stay tuned. Yes, da er vi tilbake alle sammen, og da skal vi bare be spillerne om å starte.
så er vi straks på vei ned som kan være den siste matchen i dag. Og jeg vil jo antagelig si dette i favor Profex faktisk, fordi at vi ser jo det at han har en del kort som passer veldig bra i et Warrior Mirror matchup. Men det kan jo alltid skje mirakler, og men det kommer til å bli veldig vanskelig for Selker dette her, uansett om han kommer seg videre med dette Warrior-dekket. Ja, så er det altså ikke så spennende å se hva som blir picket her, for det er Warrior mot Warrior. Det har vært utrolig mye Warrior den matchen her, som er logisk når det er en som clean sweeper med Warrior, og det blir en mirror match på slutten der. Og litt kjedelig for de også som ikke liker Warrior så godt, men vi får jo da håpe at Selker her har muligheten til å ta et game etter Warrior-dekket, så vi kan begynne å se de andre dekkene til Profix. Og ikke minst sånn at vi vet at vi kan få enda flere games på denne søndagen. Ville være veldig kjipt om det skulle være slutt allerede, og vi ser her at Selker for eksempel har Alexstrasza. Det kortet har vi ikke sett i Profix sin bunke, og jeg tror nok ikke det er der i det hele tatt. Nei, jeg tviler på det, og det tidligere spilte man jo kanskje mer Control Warrior på den måten at man bare overlevde til turn 9D, og så bruker Alexstrasza finisher med for eksempel Fire Warax og Gromash-kombon. Men nå ser vi det at Profix sitt deck har jo ofte klart å få kontroll helt fra early av, med unntaket mot Ruden, hvor det var double shade ute ganske tidlig, og han rett og slett vant på grunn av en enormt sterk brawl. Ja, Profix har jo, som de tidligere gamesene her, fått early game. Jeg ser ut til at han har ganske flaks i å få tak i picksene sine, men Selker har hvertfall Fiery Warax til å deale ganske clean med den acolyten, og bryr seg nok ikke egentlig så mye om armoren til motstander i det game her. Det handler bare om å få kontrollen, så kommer det til å gjøre veldig mye damage per runde. En viss ting som man kan merke seg med armor er jo selvfølgelig det at Alexstrasza reduserer bare health og ikke armor. Så her er det ganske viktig for Profix å prøve å være som skal angripe et våpen, angripe først og bruke armor etterpå, for å sørge for at han alltid har så mye armor som mulig, sånn at den Alexstrasaen blir veldig redusert i styrke. Ja, vi ser han begynner valgt eventuelt å coin ut Cool Taskmaster. Jeg ser jo fristen ut for noen å bruke opp all mannen sin, men han ønsker heller å bevare håpen til denne den armorsbuffen, sånn at han ikke dør til Fire Warax og ikke bruker opp ressursene sine unødvendig. Det å ha card advantage i dette matchupet her er enormt viktig. Her ser vi Cool Taskmaster kommer til å komme ut fra Selker her, men sannsynligvis Profix sitter jo nå med 8 armor til dette. Ingen shieldslam på hånda, men man bør jo alltid være redd dersom man er Selker her, for at det skal komme en stor shieldslam. Her ser vi shieldslamen faktisk havner på hånda til Profix. Han velger å bruke våpen sitt på å markere en Cool Taskmaster, og like så greit å bli kvitt den først som sist. Sneed Soul Shredder faktisk kan bli utrolig viktig etter matchupet, den dør jo ikke til begge møter. Det er et kort som veldig få spiller fordi at det taper mot agro matchups, men det er et helt utrolig bra kort i mirror matchupen mot andre heavy control deck som drar du til late gamet, fordi at du får ut den sterke minion som den jo er, og i tillegg får du deg enda en legend når motstanderen er ferdig med å deale med den. Det kan selvfølgelig bli Bloodmage Downos eller Lorewalker Cho, og så har du tapt hele gamet, men det kan også bli utrolig sterke kort som betyr at motstanderen rett og slett sliter med å finne knock removal og probably kvitt både sin. Da ser vi det at Profix ønsker å trekke kort, han ønsker å fiske etter executes og shieldslams mest sannsynligvis, i stedet for å spille bare shieldmaster her. Fordi at Shieldmaster kan mest sannsynlig dø til motstanderen sin Shieldslam, selv om det ikke er verdens største tragedie. Ja, Selker blir akvitt denne akvitten nå, men det begynner å bli mye card-draw for Profix her, nesten. Så han, Selker kunne vurdert å prøve å få motstanderen til overdraw, men har jo ingen muligheter for det egentlig. Så er det også sånn at Profix spiller Shield Maiden her. Her ser vi et veldig sterkt play som Profix veldig fort kan spille dersom Selker er på å spille Sneed, så han kan bruke Shieldslam på sin egen Sylvanas for å stjele den snitsen, og det tror jeg han kommer til å gjøre. Ja, det må jo nesten bli playet hans her. Det vil jo være et helt fantastisk play for han, og det vil jo nesten være det sånn at det playet alene sikrer hele matchupen her, med mindre han skulle få et dårlig dropp fra snits. Vi ser han dropper en liten manner greetings her før han smeller av gårde Shieldslammen på Sylvanasen sin, og dette er en vanskelig situasjon for Selker, altså ikke bare har han slitt med å få kontroll på bordet, men når han først spiller noe sterkt, så kommer Profix og bare nasker det til seg som en kleptoman. Og det er vanskelig for Selker her, kan shieldslamme denne snitsen, men så dropper snitsen en legendary, og så må du deale med den. Og så dropper Profix Ragnaros, eller Dr. Boom, eller Lofev, og så må du deale med de. Og det kan bli veldig vanskelig det her nå. Ja, her ser vi han sitter med shieldslam, dette kommer til å være nok til å deale med Snitsen, han betaler ganske mye mana for det. Vi får se hva dette blir. Blir det en Ragnaros eller noe lignende, så kan dette være over. Ja, det blir best vilde. Det er ikke det beste i matchen, for den er avhengig av å være damage. Vi ser at Profix her får Ragnaros.
Jeg vet ikke helt hvor mye damage han kan få med denne Gastrina. Han har bare Cruel Taskmaster til å buffe den. Dersom han hadde hatt en Cruel Taskmaster til, så kunne det blitt enormt farlig. Han kan få så mye som 14 damage på denne her for øyeblikket. Jeg ville vurdert Ragnaros her hvis jeg var Profex, fordi at dersom jeg clear Shieldmaster, så blir det enormt vanskelig for Selkreip. Vet du, jeg tror faktisk Profex har Lethal. Jeg vet ikke om han innser det, han regner på det, men jeg tror han har Lethal her. Jeg tror dette kan være et... Dersom han hadde hatt Whirlwind... Nei, men han kan shieldslamme sin egen Gazilla. Ja. Han har shieldslam nummer 2, og dermed kommer Gazilla til å ende opp på 48 HP. Og hvis ikke dette er en... Nei, enda mer enn det. Hvis ikke dette er en spektakulær måte å avslutte game på, så vet ikke jeg. Gazilla får 28 damage på motstand her. Jeg glemte helt i det at man hadde Whirlwind-effekten fra Deathspite her. Det var mange måter han kunne få Lethal der. Jeg, dessverre så... Nei, jeg er litt for blind på å se dette, men gratulerer til Flowfix. Gazilla var et utrolig bra drop fra Snitsatt Shader, og da er denne versen over. Ganske tidlig avslutning her, vi er ferdig før en time har gått eller med, og vi må bare gratulere med Flowfix som er tilbake i kampen om å få bli i ligaen. Colbine ligger da med like mange poeng som Flowfix etter en 4-0 sweep, så blir det mye enklere å vinne på kvalitetssparingene for Flowfix. Stemmer det. Det er jo sånn at Profix lå helt nederst her, hvis man ikke regner med Ogabok som har trukket seg fra turneringen, og hadde veldig lite å tape og alt å bevise her i dag, og det gjør han også i stor stil. En 4-0 sweep med kun et eneste dekk, og det er da dette Warrior-dekket hans, som gjør det utrolig bra mot de tre dekkene man forventer mot, men også klarer å ta et game fra Druid, som vanligvis er et counter. Og en utrolig sterk runde generelt for Profix, med en utrolig imponerende finish her med Gazilla opp på 28 damage. Og så på facene så hadde muligheten til å shieldslam med Gazilla også, dersom vi vil få Gazilla opp på enda mer damage enn det, og det synes jeg nesten er bare gjort. Og for de som ikke vet, det er et par ting om ligaen, og den kommer til å fortsette i flere år som kommer, og det blir jo på en måte som det oppsettet vi har i blant annet fotballen, at... De nederste kommer til å rykke ned, og de øverste i andre divisjon, eller første divisjon, avhengig av hva du kaller ligaen for, kommer til å rykke opp. Og siden Ogabog har trekt seg, så er det bare en spiller av de som er igjen som kommer til å rykke ned. Og da er det fortsatt mulig for Profix her å holde seg inne i denne ligaen, og det kommer til å bli veldig nyttig for han når man klarer det, for at det er store premier vi har snakket om. Og de tre øverste spillerne kommer til å få premier og til og med en proffkontakt fra Elkjøp. Ekspert mener jeg. Stemmer det. Det er jo sånn at de alle som er med i turneringen nå her, fortsatt i toppnivå allerede er på et lag, så de har jo allerede sterke muligheter, men det er klart, det er likevel gjevt å kunne komme seg opp i toppen og hevde seg her, og det begynner å bli et stort sprang fra førsteplassen her, som har ett tap, mot sisteplassen som nå bare har ett win. Satt jo altså ikke med noen wins i det hele tatt, men... ble jo nødt til å bevise noe i dag, og det gjorde han også i stor manner, stor fashion. Hadde stil og maner over det siste playet der, og en imponerende finish i et game han nok uansett lå an til å vinne etter at han stjal den snidsen, men det er klart, hvis du kan få en utrolig kul finish på det, så går du for det. Ja. Så må vi ta en siste shoutout til våre sponsorer. Tusen takk for at vi får den støtten vi får fra ekspert Telenor og Logitech. Og tusen takk for Gamer.no som hoster denne ligaen. Og så håper vi ses neste helg klokken 2. Jeg heter Mathias Brennhagen Eike. Mitt navn er Vinjar Restud Moen, og vil også legge med en shoutout til alle som følger med på streamen i dag. Veldig bra at dere gjør det. Alle som spammer chatten med ogres, digre deilige dudes og så videre, litt MLG og videre, det er bare sunt for miljøet. Med det så tror jeg vi takker for oss for i dag. Det ble en utrolig kort runde, dessverre for oss som caster og som gjerne skulle ha sett flere games, men en utrolig heldig runde, eller utrolig fint for Profix, og da ses vi altså neste helg med mer shenanigans. Takk for i dag.